Hver forventninger har dere til kveld? Altså, jeg forventer så her at hun får klare det ordentlig godt. Hun har trenet så rævlig enn jeg, og jeg har aldrig omgang at hun har trenet lykke hardt som hun trener opp til her. Men selv for drar til innvejning gusse intenst, der var det, der stod hørte om, at det Jack fra at være en kamp, der skulle vinde til noget personligt nu. Så, og når Sara er noget personligt for Sara, så har hun et helt ekstra gear, hun kan føre op på. Så jeg ved ikke, at Sara hun forklarer sig rævlig godt. Ja, jeg håper at hun vinner, men jeg havde hørt en afhenta i boxing. Altså, det er fire sekunder, der drejer sig om kvelden. En par øjenføjler, så... Men hun tränar gott upp till, så hon är klar. Det är ju det. Ja, vad har hon gjort nu upp till... Hon är finns en tränare från USA, Sherman Williams. Och han har brukt nekt tog på att bära hukt och motstånd hos hon boxar och tillpassa Saras stil till det. Och så har de tränat 2-3 timmar kvann det. Alltså 6-5 vikna plus Sara, hon ränner vid sojna av ett och så. Allt är inte... super gott så. Jag vet Sara hon för hela världsmästertiteln hem till familjerna och till följare och till Danmark. Ja, jag tror så gott att jag filmar med Cisco. Ja, vi tackar oss där kameran. Jag har alltid öst när Sara hon plejer kanske i de första rundorna så ser hon lika motståndaren gosse kvar hon ligger och så för hon att ge allt att hon häver. Jag har alltid jag tycker på att Sara hon får vinna det här. Hva vil det ha å si av fyrer Sara hvis hun vinner etter det? Hatta vil rævlig størst. Det er som hun er vilja i fløyre år. Selv om hun starter som professionell og er en øyne. Ta bare det dreimen tjene og være verensmorsøy. Ja. Hva sier? Ja, altså, jeg råkner vi at det er viktigast at det er at hun har nått etter. Men så kommer, jeg vet ikke om øyne skjer jeg få underbetter. Ja, det er bare en start. Ja. Hette størst er noe størst, kan man si. Ja. Når hette bedre kommer hjem, så forstår jeg etter det neste bedre som skal bli. Som har vi til øyne. Og det er et viktig bedre. Det er, altså, ikke om jeg har skrevet danske boksesøver, vi tilsner bedre. Vi er ikke bedre. Ja, men danske er vondt. Vi har ikke haft det før, så det er størst. Hva er det, hei, tykker vant deg at hun har kommet så langt, da hun begynner å bokse for flere år siden? Ja. Ikke langt boksen, altså alt vil gå inn at det var utrått. Hun gikk til tennis, hun gikk til... Hun har rettet konkurranse gjennom to år, så her tror vi at det er et sted. Hei, det er gøy nå. Men det er aldri å vite nesten her. Hvis hun setter seg ned av fire, så er det hun gjør. Så det øyneste som tar kjem randet på at det er innstilt din kjære Sara. Så det er ikke om hun kan, men det er om hun vil. Ja. Ja. Jo, hun lever alltid for gående for... Jeg har alltid vært rett om